Å kle på seg. Jeg kler på meg jakken. Å kle på seg. Jeg kler på meg jakken. Å kle på seg. Jeg kler på meg jakken. Å kle av seg. Hun kler av seg skoene. Å kle av seg. Hun kler av seg skoene. Å kle av seg. Hun kler av seg skoene. Å sette seg. Vi setter oss ved bordet. Å sette seg. Vi setter oss ved bordet. Å sette seg. Vi setter oss ved bordet. Å reise seg. Han reiser seg fra stolen. Å reise seg. Han reiser seg fra stolen. Å reise seg. Han reiser seg fra stolen. Å legge seg. Jeg legger meg tidlig i kveld. Å legge seg. Jeg legger meg tidlig i kveld. Å legge seg. Jeg legger meg tidlig i kveld. Å stå opp. Hun står opp 7:00. Å stå opp. Hun står opp 7:00. Å stå opp. Hun står opp 7:00. Å barbere seg. Han barberer seg hver morgen. Å barbere seg. Han barberer seg hver morgen. Å barbere seg. Han barberer seg hver morgen. Å vaske seg. Jeg vasker meg på badet. Å vaske seg. Jeg vasker meg på badet. Å vaske seg. Jeg vasker meg på badet. Å dusje seg. De dusjer seg etter trening. Å dusje seg. De dusjer seg etter trening. Å dusje seg. De dusjer seg etter trening. Å pynte seg. Hun pynter seg til festen. Å pynte seg. Hun pynter seg til festen. Å pynte seg. Hun pynter seg til festen. Å skynde seg. Vi må skynde oss til bussen. Å skynde seg. Vi må skynde oss til bussen. Å skynde seg. Vi må skynde oss til bussen. Å kjede seg. Jeg kjeder meg i timen. Å kjede seg. Jeg kjeder meg i timen. Å kjede seg. Jeg kjeder meg i timen. Å glede seg. Hun gleder seg til ferien. Å glede seg. Hun gleder seg til ferien. Å glede seg. Hun gleder seg til ferien. Å forelske seg. Han forelsket seg i henne. Å forelske seg. Han forelsket seg i henne. Å forelske seg. Han forelsket seg i henne. Å gifte seg. De gifter seg neste sommer. Å gifte seg. De gifter seg neste sommer. Å gifte seg. De gifter seg neste sommer. Å skille seg. Hun skilte seg fra mannen sin. Å skille seg. Hun skilte seg fra mannen sin. Å skille seg. Hun skilte seg fra mannen sin. Å bestemme seg.
Jeg bestemmer meg for å bli hjemme. Å bestemme seg. Jeg bestemmer meg for å bli hjemme. Å bestemme seg. Jeg bestemmer meg for å bli hjemme. Å konsentrere seg. Han konsentrerer seg om leksene. Å konsentrere seg. Han konsentrerer seg om leksene. Å konsentrere seg. Han konsentrerer seg om leksene. Å slappe av. Vi slapper av i sofaen. Å slappe av. Vi slapper av i sofaen. Å slappe av. Vi slapper av i sofaen. Å more seg. Barna morer seg i parken. Å more seg. Barna morer seg i parken. Å more seg. Barna morer seg i parken. Å uttrykke seg. Hun uttrykker seg klart og tydelig. Å uttrykke seg. Hun uttrykker seg klart og tydelig. Å uttrykke seg. Hun uttrykker seg klart og tydelig. Å bevege seg. Fuglen beveger seg raskt. Å bevege seg. Fuglen beveger seg raskt. Å bevege seg. Fuglen beveger seg raskt. Å forandre seg. Være forandrer seg hele tiden. Å forandre seg. Være forandrer seg hele tiden. Å forandre seg. Være forandrer seg hele tiden. Å utvikle seg. Barn utvikler seg raskt. Å utvikle seg. Barn utvikler seg raskt. Å utvikle seg. Barn utvikler seg raskt. Å skjule seg. Katten skjuler seg under sengen. Å skjule seg. Katten skjuler seg under sengen. Å skjule seg. Katten skjuler seg under sengen. Å kjenne seg. Jeg kjenner meg trøtt. Å kjenne seg. Jeg kjenner meg trøtt. Å kjenne seg. Jeg kjenner meg trøtt. Å oppføre seg. Barna oppfører seg bra. Å oppføre seg. Barna oppfører seg bra. Å oppføre seg. Barna oppfører seg bra. Å føle seg. Hun føler seg glad. Å føle seg. Hun føler seg glad. Å føle seg. Hun føler seg glad. Å sette seg inn i. Jeg setter meg inn i reglene. Å sette seg inn i. Jeg setter meg inn i reglene. Å sette seg inn i. Jeg setter meg inn i reglene. Å bevege seg bort. Han beveger seg bort fra bilen. Å bevege seg bort. Han beveger seg bort fra bilen. Å bevege seg bort. Han beveger seg bort fra bilen. Å slå seg. Gutten slo seg på kneet. Å slå seg. Gutten slo seg på kneet. Å slå seg. Gutten slo seg på kneet. Å ta seg av. Hun tar seg av barna. Å ta seg av. Hun tar seg av barna.
Å ta seg av. Hun tar seg av barna. Å bry seg. Jeg bryr meg om deg. Å bry seg. Jeg bryr meg om deg. Å bry seg. Jeg bryr meg om deg. Å stresse seg. Han stresser seg før prøven. Å stresse seg. Han stresser seg før prøven. Å stresse seg. Han stresser seg før prøven. Å angre seg. Jeg angrer meg etterpå. Å angre seg. Jeg angrer meg etterpå. Å angre seg. Jeg angrer meg etterpå. Å gi seg. De gir seg ikke så lett. Å gi seg. De gir seg ikke så lett. Å gi seg. De gir seg ikke så lett. Å sette seg fast. Bilen setter seg fast i snøen. Å sette seg fast. Bilen setter seg fast i snøen. Å sette seg fast. Bilen setter seg fast i snøen. Å bevege seg fremover. Prosjektet beveger seg fremover. Å bevege seg fremover. Prosjektet beveger seg fremover. Å bevege seg fremover. Prosjektet beveger seg fremover. Å venne seg til. Hun venner seg til språket. Å venne seg til. Hun venner seg til språket. Å venne seg til. Hun venner seg til språket. Å skaffe seg. Han skaffer seg en ny jobb. Å skaffe seg. Han skaffer seg en ny jobb. Å skaffe seg. Han skaffer seg en ny jobb. Å finne seg i. Jeg finner meg ikke i urettferdighet. Å finne seg i. Jeg finner meg ikke i urettferdighet. Å finne seg i. Jeg finner meg ikke i urettferdighet. Å kose seg. Vi koser oss foran peisen. Å kose seg. Vi koser oss foran peisen. Å kose seg. Vi koser oss foran peisen. Å ordne seg. Alt ordner seg til slutt. Å ordne seg. Alt ordner seg til slutt. Å ordne seg. Alt ordner seg til slutt. Å melde seg på. Hun melder seg på kurset. Å melde seg på. Hun melder seg på kurset. Å melde seg på. Hun melder seg på kurset. Å melde seg ut. Han melder seg ut av klubben. Å melde seg ut. Han melder seg ut av klubben. Å melde seg ut. Han melder seg ut av klubben. Å sette seg opp mot. Han setter seg opp mot sjefen. Å sette seg opp mot. Han setter seg opp mot sjefen. Å sette seg opp mot. Han setter seg opp mot sjefen. Å si seg enig. Jeg sier meg enig i forslaget. Å si seg enig. Jeg sier meg enig i forslaget. Å si seg enig. Jeg sier meg enig i forslaget. Å si seg uenig.
Hun sier seg uenig med læreren. Å si seg uenig. Hun sier seg uenig med læreren. Å si seg uenig. Hun sier seg uenig med læreren. Å oppdatere seg. Jeg oppdaterer meg på nyhetene. Å oppdatere seg. Jeg oppdaterer meg på nyhetene. Å oppdatere seg. Jeg oppdaterer meg på nyhetene. Å minne seg på. Jeg minner meg på avtalen. Å minne seg på. Jeg minner meg på avtalen. Å minne seg på. Jeg minner meg på avtalen.